God morgen, folkens. Her leverer fra Fantiv, Vietnam. Ja, det tidlig den da, for meg også. Ja, så tidlig. Klokka vel... Ok, den er snart 8. Hvis dere kan se, så blir det blått, med litt slør. Men det sløret det kommer nok til å forsvinne i løpet av formiddagen, og så blir det helt blått. Temperaturen kommer til som normalt, rundt 2-3-30. Nattemperaturen kommer like på rundt 3-4-20 grader. Ja, var det noe mer? I tilfellet skulle det komme stor forandring for jeg kommer tilbake med en oppfølger. Holdt på seg, oppdatering. Ha en riktig god dag, folkens. Hei, hei. Takk til Ove og Sigurd. Det var jo litt skyet hos Ove, men det skal bli blått. Så kaldt ut hos Sigurd. Her skal det hverken bli blått eller kaldt. Det skal bli 20 grader i dag, men det skal ikke være sol. Men hvis det bare tørker opp litt, så kan det jo bli aktuelt med en Twitch-stream. Hvis den blir sånn vær-relatert, så vil den jo komme her på værbloggen også. Ellers så finner du jo flest Twitch-streamer på YouTube-kanalen som heter TV Arel på Twitch. Det var litt kaldt å stå og filme her, så jeg tror jeg bare lar det være med det. Og venter på at det blir 20 grader, for det skal det altså bli i dag. Men dessverre ingen sol. Men solen den skal komme i løpet av, ja, det var vel lørdagen først og fremst, tenker jeg. Da skulle det bli ganske fint. Ha en riktig god dag, alle sammen. Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Nå tog dette et tak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?